Den som hører hjemme på toppen, trenger ikke brøle det utover. Toyota Land Cruiser har i 60 år vært det foretrukne arbeidsredskapet for profesjonelle og eventyrere over hele verden. RAV4 etablerte en egen klasse innen firehjulstrekkere. Og med Urban Cruiser kan enda flere oppleve fremkommeligheten og tryggheten som kommer med firehjulstrekk. Fra Toyota.